Hallo, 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 hallo. Jeg hadde tenkt å holde en jævlig lang introduksjonstale for det der og sånn. Men det skal jeg drite i, så jeg skal bare gå opp på det jeg egentlig er her for å spare tid. Og det er her for å presentere litt lyrik fra min nyeste produksjon, Bella Niro, som snart er offentliggjort. Og det blir et lite potpourri, det blir litt statements, det blir litt kjærlighet, det blir litt drama, og det blir innimellom litt poesi, men det blir i hvert fall lyrik i forskjellige sort, og det blir noen historier etter hvert også som dere kan ta med dere hjem og drømme om. Var sjælen tidlig morgen, omringet av et tital skjold og kølle befengte snyt, og jeg tenkte, herre jævler, det har blitt gærlig. Og det ble det! Blitt! Jeg har fått blitt hele livet mitt, bare blitt, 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 og ikke bare litt. Fikk aldri mat, fikk bare juling. Alt jeg hadde til næring var blitt, blitt, blitt. Og så var jeg blitt som jeg har blitt. En jævla blitt! Gud er død, og skolen suger, og det finnes ikke noe dop som duger, sa mora di. Vi digger, mora di. Du er ei jævla kukjæring. Den høyre folka til guillotina, la bensen folka gå samme vei. Politikere, ei, ei, drita lei, ei, ei, sa mora di. Vi digger, mora di. Du er ei jævla kukjæring. Det veit vel vi. Vi digger mora di. Hva mer er det å si? Hør på mora di! Det er ingenting å by meg som er bra. Det er det du leverer som gjør meg glad. Kom tilbake og gi meg hva jeg vil ha. Ja, jeg vil ha. Det sa mora di. Hør på mora di. Du er ei jævla kul kjæring. Hun var veldig søt og veldig skitt, så skulle ønske hun var min. En rastløs jeger for sterkere saker, hun må ha heroin. Hun vil gjøre hva som helst for å få på den store slem. Hun sliter ut alle som bryr seg, og ingen følger henne hjem. Men hun er fri til å velge blant de muligheter hun har. Synke, svøm, finn en strøm med retning for en strand. Kastet ut fra mottaket igjen, hun har gått på en sprekk. Hun har lett hele byen rundt, men hun er borte vekk. Hun har søkt hjelp, men alt i dag var et flyktig håp på krita. Nå vet ingen hvor hun er enn, hun har ikke gjennom hjem. Men hun er fri og kan velge blant de muligheter hun har. Synk eller svøm og finn en strøm med retning for en strand. Forestill deg følelsen av å være dritt på åpent hav. En skip forsvinner i horisonten og du kan ikke se land. Da er du fri og du kan velge blant de muligheter du har. Synk eller svøm og finn en strøm med retning for en strand. Kønnelig vakker mann, se som jentene flokker seg om han. Alle vil de ha og alle skal få, mer enn de håper på. Konkurransene har, hun albuer seg fram. Hun vil virkelig ha han, heldig hun som får han med hjem. Han sier takk skal du ha, ikke noe problem. Hun har penger og han er blakk. Hun gir han øl og hun gir han mat. Og i soverommet gir han alt. Og han er dødelig vakker, og alle jentene vil ha, vil ha. Han ser rollen som Don Juan, kanskje er det bare det han kan. Hei, du tar det. Det er fint for en fattig faen å få lande i en kjærlig kvinnes faen. Han har en bok full av damer som kjenner han intimt.
Hun har forskjellige navn. Vi har penger, og han blakk. Vi gir ham øl, og vi gir ham mat. Og i soverommet gir han alt. Og han dødelig vakker, og alle jentene vil ha, vil ha. Han tar rollen som Don Juan. Kanskje det bare det han kan. En dag får hun beskjed. Han har en hemmelighet. Du kan ta skade av. Det kan forandre ditt liv. Mannen har hiv. Det er en flokk av humrekvinner på jakt for å lage hakkemat. Så skriver VG og Dagbladet om han. De kaller han dødens Don Juan. Jeg skal ikke moralisere, jeg selv en ganske tvilsom fyr. Så jeg skal ikke si noe mer enn han var unnskyldt hvis jeg styrer.